Sagst du. Så det här. Folk kan säga och folk vill säga. Ja, men jag har sett något annat än det här. Det är inte så einfalt som det här. Till att jag har sett, säger det, jag har sett tryggvande folk som var tryggvande och jingo mönighet och allt det här och de manifesterar och ett eller annat. Så var signa, det forstod jeg. Ja, så er det ikke rett stat her. Så er det ikke rett stat her til at ja, ta vet man også om at det er nek tryggvande folk som slett overhøver ikke lever rett. Som djeva djevelen rum. Det stender om det i Efesosbrevene 4:22. Djev ikke djevelen plass eller rum. Så du, vi vet at det frafall finst, og du kan gloja, du kan være her, og du er så lukka som sånn jo-kristen, innanfyr, utanfyr, og du måtte alle til enden og just og alt det her. Så kan åpenbart alt mulig ganga fyrir seg her. Og til øysene sålast vi nekker kristen er at de er og de kan ha en fasado, en plettfria fasado, men som genga løgnlige ting fyrir seg at de blir gardiner, som man sier. Men det som tås om, det er få en av møgnighet, eller få av Guds folk, at av fotlen hjärsta fylgje herran. Tog at og jeg vil anka trygg at jeg overhøver at jeg to blivet frelstur. Enderløster og fylgje Jesus og Guds andebor ut der, at så alt mulig djevlar rundt om ut der øysene. Det trygg vi slett på. Og så det de som praktiserer så øyelt det her, at be for hæsum, og så ber de inntil et eller annet manifesterer seg. Det er alltid være, og på nekva måter, totalt vanvitt. Og det som tar manifesterer seg, det kan være jeg vet ikke, trauma, eller det var psykisk. Men det som jeg vil holde fram, det er fylgje herren og genga fram og veksa. Ta jo viser ut at det neke av det gamle som kan prøve på. At henge, sagt du, om einhver kristi, nekra meður kristi, tar han av nødje skapningur. Gamle loter farne borstur, alt våre nødt. Til her vi jo. Og vi skulle ikke søtje på det som en ron og blanding som vi må enda leist og omkring husmøynhøyden røyna rådde opp og være bare fokusera inn i okken sjálve og det hender vi mer og så det bare en sånn psykologisk forbønarklubber. Det totalt sjukt. Totalt sjukt. Det viser ut høy at først du kall og en fytling og fylgjer høy at så ender nu just du. Du ender nu just, men du måste genga fram. Genga fram og ikke hitje på. Ikke overhover rokna vi, tog som vi Men suttja til nudja. Sagst du. Du må suttja til nudja. Og liva og ljøsnen av, sagst du, tryggva. Og suttja på det som en nudjan skapning. Sånn Korint 5:16, tessvekna om nekra mever veri i Kristi, han en nudjur skapningur. Det er innere mennesker. Gamle luter farne borstur, så alle luter vårne nudjer.
Paulus, det är till snack om en anti av mor, en anti av hatred, en anti av att det tror en anti av häson och vi skulle be för där kommer vi be. Paulus har ju varit en mördare, en självrättvisor mördare som förföljde de kristna. Han blev frälstur, och så var han i Arabia och i 3 år här som han var lärd av Jesus själv, evangeliet. Så för han igen till Jerusalem och framför apostlarna och lägger framför tar evangeliet som hon var uppenbara och tar gå till allt sammans. Och så för han ut. Måtte han inte vara här under 2 månader, måtte inte stanna om han här och be tunkon och räka det där andra ur någon. Alltså, är du klicka över? Jag tycker som tryck var snär till det är ding donk. Kan man bara säga att det var akkurat som det är. Nej, han var frälstur valsignaver, han finnes jo heilig anda, han var en nudje skapningur. Og hvis nek av det gamla var ui hunde stadigvæk, så var det til at han ikke var ordentlig kommet. Så var det til at han var, du kan ikke være halva vegna nudje skapningur, halva vegna ikke, etla til at hvis du av frafallsløy, du en jojo-kristen som sitter nere i kakkan lærkvöld og stendur lovprisar sunnekvöld. Ja, er du så en kristen? Jeg så vil bare si at du røyt å gjøre til å vende om. Og til akkurat at her vender du høylhjertet av om og først en fytling og møte vi herren og gong fram. Så sitter ønsken flo at den høtte. Og djevelen du hever djevelen ikke plass. Ikke djevelen nekka plass. Og så snakket det om at han hever øtta, han har en anda av øtta, og vi må få reka ut andan av øtta som den fleste brauren hever. God til ikke giv jokken anda øtta, men anda kærløks og hausemis og alt det. Han vil bare bruk for å vite hva han øyer og liv og i tog, vekst og i tog. Og til at han hever øtta, så lyder han så herren. Du skal lære å lyde herren. Øtta er synd. Han som øttast, han lyder kjørtlig av herren. Så det måste du bare sette på plass. Så at du nekk ting bare å sette det på plass. Og i høtten og å vite sannløykan og være lært og rett opplyster. Lært og rett sannløykan. Nekk vet her, det som gong fyrir seg øyla nekk bare vi kan si at i andan og iver under møgnøyt, eller iver ter, hvor ande virkar og fytler og slipper at virk ut der, til årsak av hva du hever hørst, boa, og hva du trost. Det er en avløying av tøymtingene. Så kan man søtja nekva møgnøyter, det er menneskene her, sitter trus mennesker, det er bare frelst, og det har sitt her friali, og lust etter læro, og boan, og det er lærd, og det er vidt, det er så evig glad og friali, og ångene plavar av et anton, kanskje onker kan være sinter forheraver, sinter borskur, hatskur, onker, men det er vidt at det er kjøttet det strøyast vi. Kjøttet? Men han frelstur, men tar han vojkur i andan, tar ikke kjøttet fram, og tar iltsin og alt det. Tilstu at han er en eller annan anda. Var det at han hei en eller annan anda, så var det tog at han levde ut i myskren og ankt i ljøsen og levde her som en frafallen. Så kunne det komme inn natter og til vorst. Så er det til give djevelen en plass. Det skal du sjå han ikke. Så er det Timotheus
og tjei, til at god hever ikkje givi okkun anda øtta, men kraftar og kærløyks, og av en sunnon sinne. Sinne. Sunnon sinne. Så er det sinne til så øyla viktig at det er sunt. Og kraftar og kærløyks, fullkommen kærløyks reker ut øttan. Det er det som jeg sier, fikk det av hele andan, gakk fram og i hånden. Og det er ikke noe som du blir bare filter av og bare sitter, og det skal bare være verande. Det er et aktivt ting, det er akkurat som vinteren og en segl som flyter skipet. Ingen tryggvande kan bare sitte og ikke gjøre. Nei, du er aktiv ut i kattelen og god og givet der, og som god og givet der, og ut i kattelen er så aktiver. Og kraften er den vinteren du har i seglene til å virke. Virka du for Herren, så som du kan, så som man kallar det, så vil alt det her være virksamt ut der. Andans fruktrøysene, og andans kraft, og ande kraft, og ande krafter, ande kærløyks, og av en sunn sinne. Halleluja. Nå, det er underfullt det. Det er underfullt. Ja, men man kjenner til den bardean om disse ting, men fylker man herren, så perler alt dette av. Og som jeg sier til en spørning om en åpenbering, det er hvordan du trøst tingene. Og trøst og en liggen, ja, men så er du ikke øygode. Ikke trygg var liggen. Trygg sannleggene. Trygg tog at Jesus ble og hev løst det. At det er nødvendig skapninger, at det er tempelhøylig andans, og djevelen han gonger og han røyner hva han kan gløypa, men han, i stand under møte, og han flytjar fra mer. Det var veldig einfalt. Og de tingene som hendte og Arne ble frelstur, ja, putt vi tøymon. Og nekka som plava meg og tingene meg av tøy, ja, så ber det til Jesus. Han er omsorgan for meg. Ber tykkara byrar lansara, til han er omsorgan for dykon. Ha? Petter? Søgna Petter 5:6. Kastandi alla sorgtikkara upp på han, til at han er omsorgan for dykon. Kastandi alla tykkara sorg upp på han, til at han hever omsorgan for dykon. Og så er det til, så hver som man vekser og får styrke og til nødja skapningen, så blir man sterkere til de gamle tingene her som henter, som nøvde meg, som jeg har ilt av i 20 år og bla bla bla. Hvis jeg har bare balt at jeg ikke sint i meg selv, til gråt om meg selv, kom det ikke be for meg, jeg har det så ringt. Jeg har rist og slutt mennesker, jeg takk det sammen til en drumpor. Kom for boja til her, kom boja her. Vi er ikke som særder hundar som sitter og slikker akkurat svar. Det er anstikkelig. Kom over til sjálvan, og kom til han Jesus. Amen.